Alltid hyggelig med ny klubbase. Ja, det er ikke noe å si på det. Jeg synes det er et trivelig lag når vi samles foran hver onsdag. Mer penger av denne gangen der? Ja, det er vel alle kroner skal ut til de som får surhet. Da får vi være litt ekstra gode, Stian. Du kan begynne å lansere den første avdelingen. Ja, det, først og fremst er det en utrolig vrien runde. Det blir en god utbetaling. Du kan ikke starte å fortelle hvor vanskelig det er. Jo, men det blir en god utbetaling, så jeg lanserer en alenestrek til å begynne med, for det føler jeg er en solid, et solid holdepunkt. Nummer to, Vojuper, som jeg synes var fin på Sørlandet sist gang. Han har vært uryddig i aksjon, men jeg føler at det satt ganske bra for han sist. Jeg tror at både Thorvald og Horgen Jerven vil ha ryggen hans etter hvert, og at han står distansen, det gjør han. Det som er, det er at vi kan sikkert se en del på han varmingsmessig. Fungerer han fint for dagen, så tror jeg han holder unna for drivin og andre gode 20-meters hester, og jeg tror han slår strekhestene. Oi, kan vi støtte opp rundt banker på to Vojuper? Ja, jeg er litt inne på det selv. Det er nummer 10 drivin på tillegg, 3 Horgen Jerven, men nei, nummer 2 Vojuper synes jeg har vært solid nå i det siste løpet der, så bra ut, så jeg tror den vinner. Jeg kan støtte meg til det. Det blir litt sånn i mangel på noe annet i en ganske suveren omgang, så jeg er enig at Vojuper har en bra vinnemulighet. Det er 10 drivin imot som kanskje har fått det beste sporet for den stel på 20 meter, men jeg tror Vojuper hadde hatt vinnersjanse også fra likestart mot drivin, så ja, vi kan spille den. Men kan man si at 10 drivin har blitt litt mer stabil, eller er det vanskelig å si? I hvert fall fra det sporet der har vært sett sånn ut, han er den 7. sporet voldtet, så har han gått som en kule noen ganger, så det er et bra spor for den stel, ser du sånn. Men to Vojuper, vi får ta igjen til slutt. Den står i hvert fall alene forløpig. Vi går til den andre avdelingen, skal få klipp av 3 Robin Laser. Hvem skal lansere det? Jeg kan dra frem den. Jeg synes dette løpet er litt mer åpent enn det spillerne skal ha det til per nå. Tredje innvendig sist, i et veldig billig løp. Men han så fin ut ved målgang. Han har fått 2 løp i kroppen, og jeg er inne på at han er ikke noe så veldig mye dårligere enn de andre. Han har ikke rørt i spillet per nå. Det mener jeg er feil. Jeg føler dette er et vidåpent løp, og 3 Robin Laser er objektet mitt i et vidåpent løp, så jeg har ønsker om å få på den. Ja, der er han på. Vi kan gå litt tilbake til favorittene. Det er jo Hamre som er i fokus i det løpet på forhånd. Han har flere hester med, og blant dem 4 Sjokosønn som er favoritten. Ganske stor favoritt. Ja, det må være for Beira da, for det løpet sist. Det er mulig den er det, men det vet jo ikke vi enda. Den gikk jo på Bjerke i midten av april, og da var den ikke noe god. Så jeg må ha på flere hester her. Det er greit med noe til Robin Laser. Den satt fast sist. Det er mange som har sittet fast i den posisjonen her, for det gikk veldig sakte underveis. En See You Soon, den blir overflytt, men det er spennende utgangsposisjon for den der. Hvis den skulle få på en måte sitte tredje innvendig og få noen åpninger, så er det ikke den da, for den nesten sjokk, tror jeg, for da, det har han aldri hatt før. Han har gått via spora. Da er nummer 9 Tattoo Widow, som har gått 2 gode løp, har fine rygger fra start. Nummer 2 Pilgrim's Power, den er ganske bra ut. 10 Hope and Love, 2 løp i kroppen. Sleit litt på svingen sist på Momarken. Nummer 6 Water Bust. Dette er et åpent løp for meg. Jeg må ha på den neste for å være trygg her. Nå har jeg vært snill og satt på alle du har sagt, Espen. Hva tenker du, Hasse? I utgangspunktet så er det 3 hester, 4 Sjokk og Sønn, som det er gode treningsrapporter nå, og Hamre annonserer at han kommer til å satse offensivt direkte. 3 Robin Laser er enig med Stian om. 9 Tattoo Widow var avsluttet veldig bra mot gode hester nå 2 ganger på rad, og det er de 3 hestene jeg skal ha først på, men jeg er enig at det er et åpent løp, og bak der sånn, så er det mange som har vinnemulighet. Jeg er fornøyd sånn som det er nå. Hasse vil ha 3, Espen vil ha mange. Stian, du åpner med å si at løpet er åpent. Du har 3 Robin Laser-objekter. Hvor mange skal vi ha? Du kan avgjøre nå. Nei, men da står vi på de 7, og så går vi ned, og så spiller vi de 3 til Hasse hvis det blir for dyrt etter hvert. Greit. V76-3. Hvem vil begynne her? Jeg kan faktisk starte igjen, for jeg har et nytt objekt, føler jeg. Hot Vacation nå, hest nummer 6. Helt syk form på Hot Vacation H, og gå 14,5 på en sprint på Klosterskogen, tredje spor det meste av veien. Det er nummer 3 Lavekva Benes som ble tetkjørt i dette løpet, som ble slått, og Hot Vacation H var jo veldig mange meter bedre enn den distansen, taler til Hot Vacation Hs fordel kontra nummer 3 Lavekva Benes. Det er bra hester imot. 2 Flirting Beach er en hest jeg liker veldig godt. Han er litt jabbete, og litt, i hvert fall fra siden, så virker han litt vanskelig å kjøre. Kristina Kjenner vant en løp nydelig, men jeg føler han er litt krevende. Flirting Beach og 6 Hot Vacation H, det klarer draget mitt. 9 Tarzan Simono,
Tarzan Simoni var knallgod sist og har superform. En som ikke har rørt I spillet, 11 Count of John, synes jeg faktisk så fin ut etter galoppen sist, men 6 og 9 de to første hestene på bongen for, for min del. 6-9 står foreløpig, det ungdomsløp. Espen, hva tenker du om det? Jeg tenker at når 11 Count of John ikke bare så ganske fin ut, den så, helt, den så kanonbra ut. Den gikk kjempebra I, bak I haugen der, og cirka 13, siste 1300 klokk jeg rett vel, men... Skal ta det litt på, det litt vanskelig å finne disse bildene, for den ute av bildet, som jeg timer litt. Så den I hvert fall veldig bra. Nummer 9 tar sånn Simone. Skylder på grus I klokka, altså. Nei, nei, men skylder på bildet. Jeg skulle vært der. Var ikke det den andre. Var I studio. Og så har vi 6 hot vacation nå, jeg enig med Stian I. Det den som går til mål hver eneste gang. Nummer 2, Flirting Beach. Det en bra hest, og en sånn ador. De står jo fint til. I spor 1 og spor 2. Men jeg vil ha på nummer 11 I hvert fall. Den må jeg ha på. Ja, men den skal på også, for jeg pratet med Elisabeth Jensen og Anders Skals etter løpet på Bjerko. De var veldig spennende på hesten, men hesten fungerte. Kim Pedersen var veldig godt fornøyd med hvordan hesten også oppførte seg for dagen, for før så har han jo bare ruset av gårde. Så 11 Count of John ser med vinnersjanse, 6 Hot Vacation H, klart spennende, 9 Tarzan Simoni. Det de tre jeg faktisk vil ta på. Ser vi på, nå ikke omsatt så mye enda da, men på forhåndsrenke så dette en veldig frekk og morsom variant. Men Flirting Beach nok god nok, men jeg føler han jeg føler han litt vrien og Kristina kjenner det kjørt bra men du må ha litt rutine tror jeg, for å få den rundt 6, 9, 11 en sjansevariant forløpig I den tredje avdelingen V76 4, Espen 3 Love Lloyd, vant på Bjerke sist, det skal du vise oss Jeg tror den vinner igjen hvis den ikke galopperer, for det, nå fikk den et veldig fint løp sist, og den har galoppert I siste svingen, eller inn mot den siste svingen og siste svingen hele tiden. Nå sist så bare satt den på ryggen ut I oppløpet, så bare sier zoom, og så bare stikker den, og så vinner veldig enkelt I et ganske billig lag, men den må det den jeg setter først I det løpet her. Så 4 Peder Mykle bra, 6 var en key, den var god til galopp sist. Nummer 10, Dizzy Senfield har vært god den nå, men liksom ikke... Ja, den bra den nå, men det på en måte etter de andre jeg nevner. To Hades og Åler I samme haven. Tre Love Lloyd, objektet mitt. Mitt objekt 6 Ian Key, som galopperte sist, gjorde bra løp etterpå. Ute mot gode hester gangen før der, Jordan Kronos vant løpet hvor Ian Key ble brukt veldig mye innledningsvis. Og var også god gangen før der mot gode hester fra et springspor på... 20 meter, så synes jeg at 6 I en key skal på tidlig I det som ellers et åpent løp. Da blir det mange streker. 2, 3, 4, 6, 7, 8 og 10. Nei, 10 bør vi ikke ha på for min del. Jeg har ikke spesiell feeling for Dizzy Sandfield fra den utgangsposten. Jeg liker navnet, men... Ja. 2, 3, 4... Fine navn, det kan gå, men det bør ikke gå. Nei, det bør ikke gå. Nei. 6 og 10? Og 7, 8. 7. Okay, du sa, Stian? 6-7, sånn. 6-7. Ja. Vi kan stå over Dizzy Sandfield. Fra det Nå kan du huske eneren på. Den lugger her, skjønner du. Ja. Det bra du følger opp, Espen. Sånn. Ja. Er det greit? Prøv å sette inn 8 her nå, er det greit. inn med 8, ut med 1, inn med 8. Ritt inn og ut. Da står jeg ja, at 10 Dizzy Sandfield blir på. Dizzy Sandfield, skal vi ha på den? Jeg må ikke ha den på. Ikke jævlig. Fint navn, da. Det jo greit, da. Dizzy Sandfield, jeg liker det. Ja, men da går den vekk. ok. Det har vært bedre hester til start med for eksempel navn som White Hart Lane White Hart Lane, det alltid en stryk Neida Skal ikke fornærme noen Vi går til femte avdeling Ove Vassberg I Ovestaden Det sjelden Stian, han kommer med 11 I see you one Ja, det gjør han Og hesten var ganske bra I det løpet sist, synes jeg Bra ved seieren For den I Bergen nest sist også, men spor 11, det ikke bare å blåse rundt I, men samtidig så dette, her sliter jeg veldig. Skal jeg drage I løpet, 10 Benny Bandit, den ja, men banditen han så ganske fin ut sist han hadde krefter spart, og det helt klart draget midt I løpet. Her sliter jeg, 7 Dream Sabra P, den jeg sliter med å få inn, lansert den 3 ganger på rad, 3 andre plasser har det blitt. det dumt Ja, det blitt sant Nei, 7-10 må jeg ha på I løpet 9 pasti også var faktisk litt positiv sist Og den ikke rørt Jeg enig med Stian I nummer 10 Benny Bandit jeg, Som satt fast etter en tøff åpning sist Så den, må, den, den jo på alt
utover det som har blitt nevnt, så det muligens nummer 5 Lightning Ship, som lynrask ut, og skulle du fått orden på det, så altså, jeg vet ikke. Det nummer 1 Mai Olnix har fått løp i kroppen nå, og som feilet seg bort da, var ganske god i fjor høst. Dette et sånn små uggent løp, for det vanskelig å sette hesten opp mot hverandre. Nummer 2 Valo Bonanza, den gikk bra sist, kanskje litt hardere imot nå. 2, 7, 10, 11. 2, 7, 10, 11, Hasse. Det ikke så mye å legge til, jeg skal godt tenke meg å ha hatt på alle for å være trygg, men det ser vel ut som at vi kan få tungt å få det. Det kan bli dyrt. Men Lightning Ship nummer 5, lyne, hvis den plutselig lynes fyker til tett for øytomt der, så kan det holde under. Den prøvde jeg på Bjerken nest sist, den så ikke lettkjørt ut. Nei. Vi kjører inn Lightning Ship, kan vi kjøre inn 9 her nå, Pastiosa, et av de siste valgene. 5-9. Stian har vært hissig på grøten her, lansert objekt på objekt gjennom hele klubben. Ja, det bare 1%-er da, du får juling når du gjør det. Ja, da får du en av dem, så jo konge da. Du låter 3-1, altså. Sjette avdeling. Skal det endelig klaffe for 3 velbilt? Ja, det kan du gjøre. Det spørs litt på startsiden her da, for nummer 1 Colin Bayer Budemund. Jeg vet ikke, de skal sikkert prøve å kjøre foran der, kanskje. Nummer 3 velbilt, som... blei vinka bakover i feltet av damer, for han ville sitte i dødens sist herfra løpet sist på Berke, hvor fantastiske bilder man får vinner, og sitter jo litt fast inn i haven der velbilt, som ikke har fått kjørt for fullt de to siste løpene. Og det er jo alltid spennende å se hvor fort kan den gå når den får kjørt for fullt. Får den overtatthet nå? Det er helt umulig for meg å svare på. Jeg har ikke snakket med noe med Volden. Jeg tror kanskje at de vil prøve å sitte foran meg, nummer 1 KLM Bayern Munich. Det er kanskje deres sjanse til å vinne løpet, så kan det bli litt gært. Det er 100% sikkert at de ikke slipper når de har første spor med KLM Bayern Munich, som så fin ut sist gang. Og en KLM Bayern Munich i form hadde jo hatt en toppmulighet i dette løpet fra det sporet, for de henter jo ikke en lengde på. Nei. Ja, da spekulerer vi, men hvordan skal vi spille i løpet da? Nummer 3, Well Built, er min soleklare favoritt. Stian Hasse? Jeg ville kjørt inn 1-3-9. Ja, jeg er enig i det. Det er de tre første som skal på. Deretter er det 10 Baldino og 11 Hitchcock. Det er de 5 totalt sett jeg ser med vinnersjanse, men 1-3-9 skal først på. Da vi på 1100 før finalen. Da begynner det å snøre seg sammen, gutter. 4 Steinfaks. Skal vi se på den først i finalen? Det kan vi gjøre. Den gikk til ny banerekord på Drammen sist, var mot ganske tøffe konkurrenter. Det Hart Åken og Sagi Alvin som ble 1 og 2. Så jeg synes denne her har en god sjans i finalen. Det blir et halmstrå, men dette er på en måte min favoritt i finalen. Du har nummer 2 Bravo Turbo med Trond Lindbakk, du har nummer 5 Solbergasken, Jørn Morten Kvikstad, Elve Løkke Dyn og Per-Vetle Kals. Det er liksom de tre motbudene jeg har. Så har du nummer 4 Steintvak som er i Køytomt, som... jeg tror vi vinner. Ja, det er ingen tvil om at vi må sjanse et eller annet sted for å få dette til å gå ihop. Nei, enten så må vi gå ned i andre, der, eller så må vi stå alene på Steinfaks, og da føler jeg at det er den beste løsningen. Han har unghestens mot, og nå har han fått et løp. Ja, det begynner jo å bli, det er 3 uker siden. Men han er bra. Solbergasken, han blir veldig sjelden ropt opp, han blir spilt hver gang. Glemme den, glemme Bravo Turbo, det er greit for meg å stå på 4 Steinfaks. Ja, jeg kan føye meg til det. Det er Bravo Turbo imot i mine øyne, som de jo sa etter løpet sist at må gå i tet eller døden, så nå tror jeg faktisk han kan få tet. Men Steinfaks, som Stian sier, ungdommen på vei opp og fram. Men da har vi en litt spennende bong da. Stian får 2 Voyeper i første og 4 Steinfaks i bong. Det er vel 2 hester som blir mye spilt, men som blir favoritter i løpet som kanskje mange andre dekker litt i. Ja da, men samtidig så er det som jeg sa innledningsvis med Voyeper, hvis han ikke funker, så da må man jo endre på dette, men per nå så føler jeg det er et godt holdepunkt, for han var ganske fin travmessig sist, og man må jo på en måte i hvert fall forutse nå at han funker vel så godt nå, og gjør han det så har han en topp vinnemiljø. Så holder bongen til etter hashtag V76 før det stempler? Dette ja, hvis man har mulighet til det, så er det jo anbefalt. Var det litt over 800 000 ekstra, Espen? Ja, det var det. Det er en vanskelig omgang. Den bongen er en fighterbong. Liker det. Men da må du ha 7 rette. Da kan du få en fin inngang på ferien. Det er fortsatt noen dager å gjøre det på før du skal ha fri. Følg med på hashtag V76 1730 som vanlig. Twitter.